I dag skal jeg komme med et tips hvordan du bruker en GPS sammen med et kart. Du har kanskje kjøpt deg en GPS. På markedet i dag så er det hovedsakelig bare Garmin som leverer håndholdte GPS'er for friluftsliv. De finnes i utallige varianter og utgaver. Jeg har her en versjon som kan vise kart. Men i utgangspunktet ser de nok så like alle sammen. Sensoren som de bruker for å få informasjon fra satellitter, den er nok så lik på alle modellene til Garmin, uavhengig av prisen på modellen. Så er det mer sånn størrelse på skjerm, om det er med knapper eller pekeskjerm, om det er med sånn SOS-knapp eller ikke. Sånne ting som bestemmer pris og type egentlig. Men selve GPS-funksjonen er ganske lik på alle sammen, så selv om du kjøper den billigste Garmin, så vil den være lik. Det som er poenget er det at den GPS-en her gir deg posisjon der du er. Og for å finne ut av det, så ikke sikkert den modellen har kart, og for å finne ut hvor du er på kartet, så er det viktig at posisjonsformatet på GPS-en og på kartet er likt. Kartet bruker et system som kalles for UTM eller WGS 84. Mens det som kommer ferdig fra GPS-en, det er da bredde- og lengdegradsformat. Derfor er det viktig at før du tar den i bruk, at du da stiller om og justerer den GPS-en, slik at den har samme type format på koordinatene som du finner igjen på kartet, slik at du i hvert fall til en viss grad kan finne ut av hvor du er igjen på kartet. Riktig nok så er det sånn mange modeller som leveres med kart, men det kartet, skjermen her, er ofte litt liten, og det kan føles litt sånn vanskelig å orientere seg, og det kan være trygt å kunne bruke et papirkart i tillegg. Men da må du også da først gjøre noen justeringer. Og det første du skal gjøre er da også stille inn posisjonsformat, som det heter, ifra bredde lengdegrad til UTM. Nå skal jeg vise deg hvordan du gjør det. For å endre posisjonsformatet trykker du 2 ganger på meny. Så velger du oppsett. Og så går du nedover her til du finner posisjonsformat. Enter på den. Der har du posisjonsformat øverst. Trykker du enter på det. Så det du skal ha taket er UTM, UPS, så da trykker du bare oppover her. Så finner du UTM, UPS. Trykker du OK på det. Da er du ferdig. Da kan du gå tilbake på page for eksempel. Da ser du at posisjonsformatet her oppe er endret. Her vil det nå stå da 32V og så videre og så videre. Når du nå har fått lagt inn rett posisjonsformat, slik at kart og GPS snakker samme språk, for å kalle det det, så er det da spørsmålet at du skal gå fram for å finne ut hvor du er på kartet. Og der har vi da disse her tallene som forklarer deg hvordan du skal gå fram. For du må nemlig finne samsvar mellom de tallene som er på kartet og de tallene som er på GPS-en. Nederst på kartet så finner du en formatbeskrivelse. Det du finner i hjørnet her. Og det er egentlig den beskrivelsen der som du skal gjenfinne på GPS-en. Og hvis vi ser her øverst her, så ser vi at der stender det da posisjon med først 32V, og så stender det et 7-sifret nummer der, og så på neste linje så har du UTM, og nok et 7-sifret nummer. Og det er dem du da finner igjen her. Her har du da det øverste linje her, så stender det da 05188, ikke sant? Her stender det bare 5 her. Men det betyr rett og slett det at du må legge til 0 framfor, og da får du egentlig det som tilsvarer denne her. Og så, hvis vi snur kartet slik, så ser vi at vi da har det tallet som begynner med 65, som tilsvarer det som er det på nederste linje her. Så da vet du at du har likt kartformat med både på GPS og på kart. I hovedsak så kan vi ta vekk
De to siste tallene bakerst på hver linje på GPS-en, det tallet der, det indikerer egentlig meter og timeter. Dette så viser det litt nøyaktig her. Hvis vi ser her nå, så ser vi det at her står det 48 og 15 som på øvre og nedre linje. Hvis du tar vekk de to tallene, så får du da, for de forteller deg i utgangspunktet på meteren og på timeteren når du er igjen. Så kan du runde av det selvfølgelig sånn til øverste til 50, og da kan du runde av den der neste tallet der til 9 i stedet for 8. Men da begynner det å bli litt avansert, så det er ikke sikkert du trenger å huske på det, men det kan du gjøre. Og når du har tatt vekk de to bakerste, så kan du også ta vekk de to fremste, slik at du i utgangspunktet sitter igjen med da de tallene du har her nå, 188, 912. Det er da det som, det tallet blir da det vi kaller for en kartkoordinat. Og da skal vi se om vi klarer å finne igjen det koordinatet på kartet. Hvis vi ser på kartet, så ser vi at vi har tall her oppe og tall på siden med blå tekst. Og vi ser også at på hvert tall så ligger det en strek ut, horisontalt eller vertikalt. Og da er det for oss også prøve å gjenkjenne det aktuelle tallet. Så ser vi at det her oppe, framfor 20-tallet der, så står det et 5-tall. Da vet vi at du er med på den øverste linja, og det ser vi når vi ser bort til hjørnet her, så kan vi gjenkjenne den tallkombinasjonen. Så det jeg skal nå gjøre nå, er å sammenligne med det som jeg finner på GPS-en. Og her ser vi at på GPS-en så står det da, ikke sant, vi tok vekk tallet, så står det da 18, eller 188. Da må jeg da bort her på kartet til jeg finner 188. Og så da er det slik at 1,8 finner jeg jo, men da må jeg dele den avstanden mellom 8 og 19 her i 10. Og så må jeg da gå nedover. Og så må jeg da sjekke på den andre sifferet. Der var det da, ikke sant, da var det 912. Og da må jeg gå på tallet her, så jeg finner 9-1-streken. Den finner jeg der. Og så må jeg da bort, og så må jeg følge den bretten ned. Da har jeg 9-1, og så 1-8-8. Det var ikke bretten, det var på 19. Og så må jeg da på der de to linjene møtes, der er jeg nå. Ja, og sånn kan du da bruke GPS-en sammen med kartet for å finne ut av det. Og i det tidligere tipset som vi hadde om hjelpemidler for orientering, så hadde jeg disse her trikantene. Da kan jeg bruke det aktivt for å finne rette inndeling innenfor et rutenett der jeg er. Så sånn kan du altså da bruke GPS-en sammen med kartet. Det som er lurt å gjøre da, er at du har enkel tilgang til den kartposisjonen. Jeg har valgt å legge den inn, slik at den er synlig her på kartet. For det kan jeg gjøre med å bruke meny, og så kartoppsett. Og da kan jeg velge det som heter dashboard, og så kan jeg velge om jeg skal da ha med for eksempel stort datafelt, stoppklokke, små datafelt som er det jeg har nå, og så videre. Og da i det datafeltet så kan jeg da velge hvilken jeg vil ha med der. Og det gjør jeg ved å gå inn, trykke på meny en gang, trykker jeg på endre datafelter. Og så kan jeg gå til det aktuelle datafeltet som jeg ønsker å endre på. Og velge der på en liste. Jeg har puls, jeg har ikke pulsmåler på meg nå. Så da kan jeg velge for eksempel tid. Kan jeg velge klokkeslett for eksempel. Nå har jeg ikke behov for klokkeslett, for klokkeslett står allerede der oppe, men det er bare for å vise nå. Så sånn kan jeg da endre oppsettet på
på GPS-en. Jeg har ikke så behov for sånn kjempestort kart i GPS-en, men det er greit å ha et lite kart der for en sånn kjapp orientering. Men datafeltet kan være nyttig å ha. Så finner du også posisjonen hvis du går på page, men da må jeg inn på hovedmeny. Og så skal jeg finne satellitter. Skal vi se. Hvor ligger bånd? Der er satellitt. Og her ligger også da den posisjonen inne, og der har du denne GPS 3,0 meter, det er da nøyaktigheten til GPS-en. Så innenfor en radius på 3 meter, så vil du vite hva du igjen. Og så 3 meter i forhold til der du står nå, så det vil si i utgangspunktet er 6 meter stor sirkel. Så sånn funker en GPS. Ja, da har du fått en kjapp innføring i hvordan du skal stille om GPS, slik at du kan bruke sammen med kartet. Jeg håper det var nyttig, håper at du har bruk for det, og at du da fremover kan bruke GPS-en aktivt sammen med kartet. Mitt beste tips i forhold til å lære seg GPS er å bruke den aktivt der du er kjent, slik at du lærer hvordan informasjon GPS-en gir deg i terreng du er kjent, slik at du da kan gjenkjenne og forstå hvordan den bruker informasjon, og du kan sammenligne med det du allerede kjenner. Da blir du trygg når du kommer ut på en ukjent plass. Så ikke ta den her fram først når du kommer fram på en plass der du ikke er kjent. Bruk den til du føler deg trygg, og så skal du bruke den fram på plasser der du er kjent, fram til du da faktisk har reell bruk for den. Det er altså da mitt beste tips om å lære seg GPS. Og det var dagens bonustips.